Kjære alle sammen, jeg veldig glad for å være her i dag hos familien. For det jo egentlig sånn det føles å komme her på helsekonferansen. Denne talen skal handle om å flytte, og det kan jo være veldig mye. Du kan flytte fra mor for første gang, eller tilbake til henne hvis verden litt vrang. Du kan flytte kjøkkenet og den stygge kommoden i gangen, eller du kan flytte utenlands. Om du flytter kort eller langt, store eller små ting, så innebærer det bevegelse. Å flytte er å starte på noe nytt. Man beholder det som fungerer, og så kvitter man seg med det som ikke fungerer. Og det er akkurat det vi skal gjøre. Vi er i gang med mange flytteprosesser i den norske helsetjenesten. Og denne talen skal handle om det aller viktigste, nemlig å flytte makt til pasienten. For det må vi faktisk gjøre hvis vi skal skape pasientens helsetjeneste. Det er ingen liten jobb. Den krever både beslutning, handlekraft og gjennomføringsevne. Derfor er jeg glad for at vi har dyktige flyttemannskaper på laget. Dere som arbeider på sykehusene og i kommunene, dere som er i pasient- og brukerorganisasjonene, og dere som arbeider i direktoratet og i departementet. Og mange har allerede begynt på jobben. Dere, det har jeg sett flere eksempler på i det halve året jeg har vært helseminister. Mye er bra i den norske helsetjenesten, men denne talen handler ikke først og fremst om det. Vi får ikke gjort noe med det som er dårlig hvis vi snur oss vekk og bare peker på det som er bra. Derfor skal jeg bruke denne talen til hva vi skal gjøre for å flytte makt til pasientene. Men først må jeg spørre dere nå, har dere også lagt merke til at det er litt roligere på helsefronten nå? Ja, jeg kjenner en av årsakene. Det er jo nettopp fordi at vi som tok opp de kritikkverdige forholdene nå sitter i regjering. Men vi har jo ikke inntatt regjeringskvartalet nettopp for å forsvare feilene og manglene som er kritisert i opposisjon. Vi sitter jo her for å rette dem opp. For de finnes fortsatt. Eksemplene som viser at helsetjenesten må bli bedre. Hun som med voksende uro venter uke etter uke for å få undersøkt klumpen som hun frykter skal være kreft. Han som ikke orker å gå sykemeldt lenger, og som til slutt bruker sparepengene sine til operasjon på en privat klinikk i stedet for å vente i den offentlige køen. Hun som får en liste med psykologer stukket i hånda, når omsider har tatt mot til seg å fortelle fastlegen om angsten som vokser seg større og større. Eller han som bærer bunker på bunker med papirer om den kroniske sykdommen mellom ulike behandlere og forteller den samme historien om igjen og om igjen. Og dette er ikke historier om enkeltpersoner. Det er historier om mange personer. Og det er også ikke minst fortellinger om avmakt. Vi har satt i gang arbeid på alle fagområdene i departementet. Å flytte makt til pasienten er det overordnet målet for alt dette arbeidet. Hør bare her. Vi arbeider med fritt behandlingsvalg. For mange pasienter venter på behandling på sykehusene våre. Og mange av dem venter alt for lenge. Samtidig er det ledig kapasitet hos private ideelle. Derfor innfører vi fritt behandlingsvalg. Da vil pasienten med rett til helsehjelp selv kunne velge hvor han eller hun vil behandles blant godkjente institusjoner på det offentliges regning. Vi arbeider nå for fullt med å innføre denne ordningen. Forslag til lovendringer sendes på høring i år. Ambisjonen er å innføre fritt behandlingsvalg innen rus og psykisk helsevern i 2015. Deretter er målet å utvide ordningen. Sånn sørger vi ikke bare for raskere behandling
og bedre utnyttelse av ressursene, men flytter også makt til pasienten. Vi arbeider med en helse- og sykehusplan. Ja, det jo egentlig litt underligt, men det faktisk sånt at i Norge har vi ikke noen overordnet plan for hvordan vi skal bruke sykehusene våre. Og det på høy tid at vi lager en sånn plan. Det vi i full gang med. I den nasjonale helse- og sykehusplanen skal vi se på hvordan vi bruker kompetansen på sykehusene til beste for pasienten. Vi spesielt opptatt av hvordan vi skal styrke de minst spesialiserte sykehusene våre. De det viktige for pasienter nettopp i overgangen mellom spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten. Bedre kommunikasjon og smartere teknologi blir ofte brukt som begrunnelse for sentralisering. Det kan like godt være begrunnelse for det motsatte. Ny teknologi gjør nye løsninger mulig. Legespesialisten trenger ikke lenger alltid å stå ved sengekanten for å vurdere pasienten. Det kan ordnes på videokonferanse med toveis billeddekning. Sånn samarbeider sykehus i Longyearbyen med Universitetssykehus i Nord-Norge. På sykehus i Ringerike har de ikke lenger barnelege i vakt. De kobler barnelegen i Drammen rett inn i traumerommet når behovet oppstår. I stedet for at pasienten må reise dit ekspertisene, kan vi flytte ekspertisen til der pasientene. På den måten så flytter vi også makt til pasienten. Vi arbeider med en kreftsatsing. I fjor fortalte en 41 år gammel kvinne på TV 2 hvordan hun opplevde å vente på behandling i flere måneder etter at hun fikk vite at hun hadde kreft. Tiden gikk, men jeg hørte ingenting og fikk ingen beskjed, fortalte 41-åringen. Hun ble stadig mer engstelig og tok kontakt med sykehuset flere ganger. Da fikk jeg bare beskjed om at legen var på kongress, legen var på ferie, legen var på møte, legen kan ikke ta telefonen. Det var det samme hele tiden, fortalte kvinnen. Og jeg har dessverre hørt flere lignende historier. Det skal sies at mange kreftpasienter opplever for god medisinsk behandling. Men vi vet at det mye og alt for mye venting som ikke medisinsk begrunnet. Vi vet at pasienter med uklare symptomer blir sendt fra utredning til utredning før rett diagnose stilles. Og mange får for dårlig informasjon underveis. Det alvorlig. Vi derfor i gang med et kreftløft som bygger på konkrete endringer i organiseringen av kreftbehandlingen. Vi skal, som statsministeren sa, ha tverrfaglige diagnosesentre. Vi skal innføre standardiserte pakkeforløp. Og vi skal bedre samarbeide mellom fastlege og sykehus for disse pasientene. Sånn forbedrer vi ikke bare diagnostisering og kommer raskere i gang med behandling. Sånn flytter vi også makt til pasienten. Vi arbeider med nye IKT-løsninger. Det ikke sånn lenger at mesteparten av helsehjelpen vår på bare en plass. Legespesialisten på diagnosesenteret kommer fram til riktig diagnose. Kirurgen på universitetssykehuset utfører operasjonen. Fysioterapeuten på opptreningssenteret tar seg av rehabilitering. Kommune og fastlege følger opp når pasienten kommer hjem. Dette jo en klok arbeidsdeling, men den blir ikke understøttet av dagens lovverk. Derfor moderniserer vi loven slik at helseopplysninger kan følge pasienten gjennom hele behandlingsforløpet. I moderne elektroniske journaler så skal pasienten kunne se alle opplysninger som registrert. Jeg vet at ikke alle like begeistret for at pasienten skal kunne gå inn i journalen og lese hva som står der. Noen leger betrakter fortsatt journalen som sin eiendom. Professor Steinar Westin, som jeg ofte møter i gode debatter, omtaler pasientjournalen som sitt arbeidsredskap og sin notatblokk for hukommelsen. Han frykter det vil føre til mer helseangst og mer overbehandling dersom pasienten skal kunne se sin egen elektroniske journal når det skal være på plass. Westin en klok mann, men her tar han feil.
For det faktisk sånn at jo mer pasienten vet, jo bedre det. Vi vet at informasjon det pasienten savner aller mest i møte med helsetjenesten. Vi vet også at det ikke sånn at pasienten vil ha mer behandling til mer pasienten vet. Det faktisk motsatt. I en rapport fra kunnskapssenteret sier en pasient på denne måten: «Jeg savner for vite prøveresultater, selv om det mest nødvendig for legene, men det min kropp.» Og det han helt rett i. Det ikke bare hans kropp, det også hans journal, som han selvsagt skal ha tilgang til. Sånn får ikke bare hovedpersonen mer informasjon og bedre grunnlag for å ta avgjørelse om egen helse, men sånn flytter vi også makt til pasienten. Vi arbeider med en melding om primærhelsetjenesten. Jeg vet ikke om dere som jeg på 80-tallet var og så filmen som der vi reiste til fremtiden på kino. Men jeg tok også turen til fremtiden i forrige måned også. På Sunnfjord Medisinske Senter i Florø fant jeg fremtidens primærhelsetjeneste. Her har kommunene samlet mange av helse- og velferdstjenestene sine i ett bygg for å bedre samhandlingen. I høst utvides senteret med enda flere tjenester. Og det akkurat sånt primærhelsetjenesten bevarer. Flere fagmiljøer samlet under samme tak og systematisk arbeid for å gi helhetlige tjenester til helhetlige mennesker. Det viktigste temaet i den nye stortingsmeldingen om primærhelsetjenesten vil nettopp være å få på plass nødvendig kompetanse i kommunene, slik at kommunene blir i stand til å løse de store helseoppgavene som de har allerede, men som ikke de minst får i fremtiden, og bedre intern samhandling og bruk av ressursene, og innrette tjenesten på en sånn måte at den ivaretar mestring og forebygging, og da må man se hele mennesket og ikke bare deler av mennesket. Sånn ser vi ikke bare at mennesker med ressurser i stedet for mennesker med diagnoser, men jeg mener at sånt flytter vi også makt til pasienten. Vi må arbeide nå med et løft innen psykisk helse og rus. Forrige måned fortalte NRK om en kvinne som måtte vente 2 år før hun fikk time hos psykolog. Hun gikk først til fastlegen og ba om hjelp. Legen ba henne ringe kontoret for fritt sykehusvalg. Der fikk hun en liste over psykologer som hun kunne kontakte. Hun sendte nærmere 20 brev til ulike psykologer. Svaret hun fikk var nedslående. Ingen hadde ledig tid. Mange opererte ikke engang med ventelister. Det var helt forferdelig, og jeg ble bare mer og mer deprimert, fortalte kvinnen til NRK. Ja, mange opplever faktisk det samme som henne. Vi vil ha en ny, forsterket innsats overfor mennesker med psykiske problemer og rusproblemer. Vi jobber både på kort og lang sikt for å bedre tilbudet, både i kommunene og i spesialisthelsetjenesten. Vi har gjeninnført den gyllene regel om at psykisk helse og rus hver for seg skal ha større vekst enn somatikk i alle helseregioner. Og en opptrappingsplan for rusfeltet vil komme. En SINTEF-rapport fra i høst anslår at 1 av 4 innleggelser i spesialisthelsetjenesten innenfor psykisk helse kunne vært unngått dersom tilbudet hadde vært bedre i kommunene. Derfor må vi bygge opp et lett tilgjengelig lavterskeltilbud der folk bor. Det inkluderer også økt satsing på å rekruttere flere psykologer til kommunene. Sånn får vi ikke bare slutt på at syke mennesker må sende skriftlig søknad om hjelp, sånn flytter vi også makt til pasientene. Vi arbeider også med en ny folkehelsemelding. Psykisk helse også en viktig del av nettopp regjeringens folkehelsesatsing. Den forrige regjeringens folkehelsemelding stakte ut en kurs som det brei politisk enighet om, men vi ønsker å i enda større grad gjøre psykisk helse til en del av dette arbeidet. Derfor arbeider vi nå med en ny stortingsmelding om folkehelse. Aktiv aldring kommer også til å være en viktig del av dette nye arbeidet. Den dagen som statssekretærene mine og jeg inntok Helse- og omsorgsdepartementet, så ringte Dagsrevyen.
det sånn at dere vil ha Bent Høie i studio, spurte departementets pressevakt. Nei, vi vil ha Astrid Nøkkeble Heiberg, svarte Dagsrevyen. Og han fikk det som han ville. Dagsrevyen var langt fra det eneste mediet som foretrakk statssekretæren framfor statsråden den dagen. Den eldste statssekretæren i historien er fortsatt veldig etterspurt et halvt år etterpå. Interessen for Astrid handler jo ikke bare om at det er uvanlig med en 77-åring som gjør comeback i arbeidslivet. Hun har også satt ord på en frykt, frykt både dagens og morgendagens eldre går og føler på. Frykten for ikke bli brukt selv om en har en evne sine på plass, selv om en har passert en bestemt alder. Jeg vil ikke hvile i gyngeskolen, stolen. Jeg vil bruke kompetansen min og være der det skjer, sier Astrid. Og hvorfor i alle dager skulle hun ikke det? Ressursene har ingen datostempling. Erfaringen er ikke merket med best før utgangen av denne måneden. Og meningsmålingene den viser jo at mange ønsker nettopp det, å fortsette i jobben når en når pensjonsalderen. Og det er et gode for vårt samfunn, som vi kommer til å ha en stor mangel på arbeidskraft. Og så er det ikke minst bra for helsa. Å være aktiv er bra både for kropp og for sjel. Og det er nettopp det, ved å satse på aktiv aldring, så sparer vi ikke bare landets gyngestoler for alt for mye unødvendig slitasje. Vi flytter faktisk også makt til eldre med ressurser og erfaring. For oss er det altså viktigst å gi verdighet, ikke garantier om verdighet. Derfor skal vi bygge flere plasser innenfor heldøgns pleie og omsorg. Vi skal bygge opp kompetansen i omsorgssektoren. Vi vil innføre normer og veiledere for både bemanning og kvalitet i sektoren. Lovfestet rett til heldøgns pleie og omsorg skal utredes med sikte på å innføres i perioden. Og så til slutt. Vi arbeider med helse og mestring. I 1948 definerte Verdens helseorganisasjon helse på denne måten. En tilstand av fullkommen, legemlig, sjelelig og sosial velvære, ikke bare fravær av sykdom eller lyter. Jeg skal ikke utelukke at noen av dere har opplevd å være i denne tilstanden. Jeg tror ikke det er mange av dere, og jeg sier også at hvis noen finner meg i den tilstanden, så er det for sent, da er jeg over i det neste liv. Likevel, denne definisjonen har faktisk preget vårt syn på hva helse er. Vi har definert helse som det å være frisk. Men vi lever lengre, og er bedre enn noensinne, nettopp fordi vi har lykkes med forebygge og helbrede mange helseproblemer. Men mange reiser vel likevel hjem fra legekontoret eller sykehuset uten å være helt friske. En del av oss kommer til å leve hele livet, eller store deler av livet med kroniske sykdommer eller funksjonsnedsettelser. Da må vi vekk fra forestillingen om at det normale er å ha fravær av sykdom. Og da trenger vi en helt ny definisjon på helse. En som tar utgangspunkt i det enkelte mennesket. En som det er faktisk mulig for oss å nå i dette livet, og ikke bare i det neste livet. Det er ikke sånn at du har bedre helse til fortere du springer, eller til tyngre du løfter. Selv om det noen ganger ser sånn ut. For hvem er det som fremstilles som heltene i vår tid? Jo, de muskuløse middelalderne mennene som løper mil etter mil i marka for å bygge opp formen til Birken. Avisene skriver opp og ned og spalter opp og ned om hvilepuls og makspuls, om opptak av oksygen og inntak av karbohydrater. Heltene følges til de passerer målstreken, og de feirer innsatsen med en energidrikk og planlegging av neste treningsopplegg. Jeg må innrømme at det er imponerende. Jeg har ikke tid til det, men det er imponerende. Men vet dere hva? Det er jo enda mer, jeg ble enda mer imponert faktisk av de idrettsutøverne som jeg møtte på Ridderrennet i vinter. De fleste av oss synes jo det å gå 2 mil er en ganske god skitur. Tenk å gå den samme distansen uten å se. Å sette ut forbi bakker og suse inn i knappe svinger
uten annet å styre etter enn at du stoler på stemmen til ledsageren din. De fleste som har gått en mil eller to i rask tempo, kjenner de jo i låra. Tenk deg at du staker den samme distansen kun med bruk av armene. Og deltakerne som jeg møtte på ridderrennet, de har ett motto. De gjør det umulige mulig. Og jeg mener at de skal inspirere oss til å gi en ny definisjon av helse. Og den lyder sånn. Helse, det er å mestre de fysiske eller psykiske belastningene som kropp og sjel utsettes for. Det er en definisjon å leve med. Det er en definisjon for mennesker, ikke for maskiner. Mestring kommer ikke på drikkeflaske eller i kurspakke. Det kan ikke kjøpes på en sportsbutikk i sentrum eller selges som et heldagskurs i marka. Mestring, det må faktisk læres. Det kan både skje i regi av helsetjenesten, men ikke minst også gjennom organisasjonene sitt likemannsarbeid. Pasienter og brukere får større medvirkning, og ikke minst også større ansvar som følger dette. Det er i seg selv et gode. Ikke alle kan sette seg som mål å gå ridderen eller birkebeinerenne for den del. Den enkelte må finne selv ut hva som er viktig i sitt liv for å mestre, for å ha det godt. Noen har som mål å komme tilbake igjen i arbeid etter et langt sykefravær. Andre har som mål å klare å gå til butikken igjen. Rehabilitering har for liten plass i den norske helsetjenesten. Det vil vi gjøre noe med. Legene Per Fugelli og Benedikte Ingstad har intervjuet folk om hva god helse er for de. Helse på norsk. En kvinne i 60-året, hun sier det på denne måten. For egentlig mannen min, han ble 71 år. Han er bypass-operert. Han har slitt med høyt blodtrykk og sånn. Men det vil ikke falle meg inn og si at han har dårlig helse. Og selv har jeg vært uheldig for 10-12 år siden når jeg brakte ryggen. Og jeg måtte uføretrygde meg etter en stund. Jeg våkner om natten fordi jeg har vondt i ryggen, men jeg vil ikke si at jeg har dårlig helse. Ja, det er ikke bare godt sagt. Det viser oss også at god helse handler om langt mer enn fravær av sykdom. Å flytte makt til pasienten vil ikke bare gi bedre behandling. Det vil også sette han og henne i stand til å mestre egen sykdom, i stand til å mestre eget liv. Og kjære alle sammen, å flytte makt til pasienten betyr også å flytte makt til dere. For dere skal gjøre mer av det som dere er gode til. Derfor skal vi også fange tidstyvene og kutte ned på unødvendig byråkrati. Jeg har vært tett på norsk helsetjeneste i mange år, både som politiker og som privatperson. Nå har jeg vært en del av familien i et halvt år, og jeg har møtt stor faglighet og imponerende dyktighet, og ikke minst et stort engasjement på pasientens vegne. Det gjør meg trygg på at vi kan greie det meste. Sammen skal vi klare å flytte makt, og kanskje et og annet fjell på veien. Tusen takk.